ceremony begin. Let the ceremony begin. Det var en lov, det veldig viktig. Og han heter Simon. Har du hørt om Little Shop of Horrors? Tydelig Simon. Ikke sant? Så det den han har skrivet. Og du tar jakt på den. Ja. Du, hva er det som føler til deg om... Vi har litt ceremoni. Fremdeles litt mot jødestress. Å, Gud, det var Oi. Det er så sånn der. Jeg kan få noe også. Jeg kan få noe fra hele den. Oi. Kunne sikkert det rolig. Ja, tenker jeg. Ja, og det mer. 36. Nei, mer. 38. Okay. Den där då? Yes! Visst, det är faktiskt mer än jag trodde, 38 kilo. Stora här då. Och fisshörn! Den här är tung. Men jeg tror nok for folk som egentlig ikke er proffe gresskardyrkere og liksom i tillegg oppe i Midt-Norge, så tror jeg nok at dette er et rekordgresskarja. Nei, for meg så er det en kort for meg til en spesiell dato på mange vis, fordi at det var den datoen tvillingsøsteren min ble drept. Så det er jo naturligvis en tanke som ofte liksom. Det er klart. Det var 31. oktober 96. Men samtidig så har jeg alltid... altså, hun skal ha det veldig lyst til det her, husker vi. Når vi satt når vi var yngre og leste om, så i pusur og en del tegneserier, og så liksom om Halloween og sånn, at det her synes vi... Vi har ofte vært glad i å kle oss ut og synes det så veldig gøy ut. Så når jeg først fikk muligheten til å skjære ut gresskar med kunstelever og medelever på, i England, så var det jo en ting som jeg synes var artig. Og så var det litt sånn at jeg brukte jo å brenne mye lys for Elien også. Og da du var død, så det var å brenne lys i gresskarlykse jo enda mer koselig. Så det er jo en ting som jeg på en måte også gjør litt for henne, egentlig. Fordi at jeg vet at hun synes det hadde også synes. Altså, hun likte alt å klese ut, og hun likte de her tingene her, så jeg vet at hun hadde kommet til å være veldig gøy å være med på. Så litt sånn i stedet for... Du kan jo velge litt hvordan du vil fokusere i livet, da. Men du kan jo velge å sitte og tenke på alle de triste tingene. Eller du kan prøve å velge å tenke positivt og tenke på at dette hadde vært noe som hun hadde syntes vært koselig å være med på. Det er noe som jeg synes er litt gøy, og da kan du gjøre det litt for hun å prøve å vinkle det positivt. Det er jo ikke helt sunt å kunne sitte og... Ja, det er litt på hvordan du takler sorg, tenker jeg. Kan du utrytte det mer til en fantasifull? Fantasifullt? Ja. Det er ikke... Nei, du legger det over deg gresskarra, du. Du legger det over deg gresskarra. Jeg tror ikke jeg får tåle deg. Vi var gresskarra. Jeg vil ikke legge på... Eller står på skrevs over gresskarra.